sosialisering er viktig. Mikkel, ser dere på annonsene på Facebook? Så en venninne klaga her i går kveld på Facebook om at eneste reklamen hun fikk opp, det var om vektreduksjonsoperasjoner. Oh, ja. Så hun lurte på om det var kun det damer over 40 var interessert i, ja. Derfor det kom opp, eller hvorfor? Du må si at du må ta vekk. Hun har tydeligvis sett det. Ja, ta vekk all sånn privacy-setning. Gi Facebook tilgang til å bruke alt hun skriver på siden. Da vil hun få mer relevant reklame. Men det er jo kanskje det har sin kostnad, det også. De har dårlig click-through-verdier. Hva betyr det? Jo, du viser mange annonser og få klikker på dem. Google har veldig god click-through. Og så er det det at siden brukerne selv genererer stoffet, så du lager en Facebook-side for ditt nynazistiske parti, og så kommer det reklame opp på den siden. Hvis noen tar et screendump, så ser det ut som reklamen er med på å understøtte det nynazistiske partiet. Det er mulig at en del sånne argumenter viser seg ofte ikke være der i praksis, men det kan være et argument. Så Facebook må være veldig forsiktig med hvor de plasserer reklame. Hvis siden er kontroversiell, så bør de kanskje ikke plassere noen reklame der i det hele tatt. Så gjelder det å finne ut om siden er kontroversiell eller ikke, det er et formaliseringsspørsmål. Så har vi det at folk flytter fra PC til mobil. Der er det mer aktuelt å følge med enn å legge inn. Det koster noe mer å legge inn. Ikke så god plass til reklame. Bare et alvorlig problem på Facebook. En grunn til at aksjekursen blir halvert. De la ut det her Facebook på aksjemarkedet akkurat samtidig når overgangen gikk fra PC til mobil. Men de påstår nå i dag at de har løsninger som egentlig dekker mobil. Men du har selvfølgelig mindre skjerm og mindre plass. Og du kan ikke ha så mye reklame at folk ikke finner oppdateringene fra Facebook. Så du får da et lite problem her. Likevel, veldig mange brukere. Mye flere brukere på Facebook enn en noe TV-kanal har klart å samle. Du kan legge annonsene mot riktige grupper, gitt at du har tilgang til dataene. Vi forsøkte med det her nå i par år siden. Oppgi Ålesunds lokasjon for en Facebook-reklame, det var ikke mulig. Men sannsynligvis var det en del barnesykdommer. Og så får vi igjen en konflikt mellom barnesykdommer, nemlig personvern og markedsføring. Sånn, når vi lager en turbok for Ålesund, så vil vi gjerne ha Facebook-reklame for alle som er i Ålesund. Men jeg tror det virker bedre i dag, altså. De har fikset til det. Ja, det er en del eksempler, sånne suksesseksempler. Det er sånn de promoterte nye filmer på Facebook og målte klart effekt. Toyota lagde en konkurranse, Rock the Space på MySpace. De fikk 18 000 påmeldinger, så åpenbart suksess. Og så er det en effekt i at brukeren kan fortelle om ting de har kjøpt eller oppdaget. Det er sikkert noe som ikke passer i Norge, så godt i Norge som i USA. Amerikanere er veldig opptatt av sånne bargain og hva de har kjøpt og sånne ting. Nå så jeg at Bergen, bedrifter i Bergen hadde brukt noen millioner via et sånt PR-byrå for å skape interesse for flere jobber i Bergen, og målet var 32 000 nye arbeidsplasser eller folk som søkte til Bergen, og jeg tror de fikk to. Og de satte på LinkedIn og Twitter. Og de fikk noen få followers på Twitter. De tror de betalt så mye 1500 kroner per follower. Det kostet den reklamekampanjen. Så de hadde da satset på å bruke sosiale nett, og ikke hadde suksess. Så man kan jo diskutere. Så, men vi vet veldig lite enda, for det er ganske nytt. Ja, andre modeller, spill, salg av virtuelle effekter. Utrolig nok er det her business, altså. Altså, ja. Virtuell bløtekake, det er selvfølgelig mye sunnere enn en sånn fysisk, men jeg tror ikke jeg ville brukt mye penger på å kjøpe virtuelle bløtekake. I spill så kjøper folk spilleprofiler. Hvis det er viktig for deg å vinne et spill, så kunne du kjøpe da egenskaper slik at du blir bedre å spille spillet. Du kjøper et gevær som du treffer bedre med, eller et eller annet sånt, et sverd som er bedre enn det du har.
Og jeg forstår ikke helt hvorfor det her er millionbutikk, men spesielt i Østen ser det ut som. Ja, det er en modell. Deluxe-utgaven. Spotify og LinkedIn og mange gjør det. Gratis å bruke, men du betaler hvis du skal litt mer. Og for Spotify har åpenbart fått det til, vært veldig flinke. Og det de gjør at de har fått det til, er at de tar så lav pris. Med 99 kroner per måned, ikke det det er nå, så kan du høre så mye musikk du vil. Slipper du det pirattullet med virus og andre ting, og du får en god tjeneste, og ting virker, du kan flytte det ned på mobilen din og spille i bil og andre sånne ting. Og det som jeg mye regnet ut i det kurset her før, allerede for 10 år siden, så kan du tjene penger selv om du tar bare 99 kroner per måned. Fordi at det koster ingenting. Når du solgte musikk på CD-er, så gikk det mye til å lage CD-en, pakke den inn, lage coveret, frakte den til butikken. Butikken skulle ha sine 50% for å selge den, så det var lite igjen. Men når du gjør alt elektronisk automatisk, så blir det ganske mye igjen. Og musikere som har klaget veldig mye før, så er det noen som oppdager at oi, de tjener jo en del penger som de ikke tjente før. For før var det slik at inntekten til musikere kom det året de utgav platen. Da solgte de veldig mange plater. Og så dabbet for de fleste typer musikk av til ingenting. Men Spotify, de selger også gammel musikk. Så en del som har laget ting som varer litt lengre tid, dansmusikk og andre ting som folk bruker, de tjener penger på Spotify, også for musikk de laget for 5, 10, 15 år siden. Og det er jo nytt. Twitter og Google, betalt for analyseverktøy. Hva googler folk på nå? Det er viktig å vite for veldig mange som driver med salg. Noe får du gratis fra Google, men skal du ha mer avansert analyseverktøy, så tar du betalt for det. Så Google i tillegg til å selge sponsorlink, så kan de selge data om hva folk søker på. Og det er viktig. Ja. Firma kan også bruke nettverket for å fortelle hva de gjør, uten at det skaper inntekt for de som leverer nettet. Eksempler fra en Economist-artikkel, det er et lite bakkeri. Twitter om varer følges av 150 kunder. Nå har vi ferske wienerbrød. Ja, kanskje. Det er ikke mye jeg ville vært interessert i, men kunne hende hvis det var bakkeriet nede på hjørnet her, at du tenker, ja, kanskje det var en god idé. Stikker du ned og kjøper noen til lunsjen. Ja, samme her. Satser på Facebook. Et problem er at de har ikke noe kontroll med hva folk skriver på Facebook. Så de må passe på å få riktig tonen. De må ikke legge ut pressemeldinger der og sånne ting. Det må være en mer uoffisiell tone. Det ideelle for SAS var det vært hvis de hadde noe som heter SAS Friends eller noe sånt. Passasjerer og andre slår ut ting der. For hvis SAS skal legge ut ting selv, så må de hele tiden passe på om det her er rettskraftig, det er riktig, kan vi stå inne for det her? Og da blir det kanskje litt kjedelig. Sosiale spill kan kobles mot Facebook og andre sosiale medier. Du kan twittre om hva du får til i spillet, kopiere resultatlisten og så videre. Mange spill krever sånn som World of Warcraft og andre sterk sosial interaksjon mellom spillerne, og da kan du bruke Facebook ved siden av for å kommunisere. Ja, mange kommuner og firmaer er blokkert for sosiale medier. Men det kan du bare gjøre på jobbmaskinen, ikke på mobilen. Og går vi noen år tilbake, så blir de også blokkerte for Excel og internett, som de mente bare var tull. Ja. Men det kan godt tenkes at akkurat i det offentlige kan du kanskje bruke Facebook litt mer. Det er en litt annen situasjon enn et firma, at en skole har Facebook-konto og hele tiden kommuniserer. Men igjen er det akkurat det at, som jeg ser som et lite problem. Vi har forskjellige roller. Og Facebook, det er den sosiale. Og en annen rolle, vi har det jobb, studier og andre ting. Ok, det vi bruker her på høyskole, de bruker web og e-post. Spørsmålet er,
Vil du slå de sammen, eller er det en fordel at det er to forskjellige? Det som du ser nå er jo at flere og flere firma legger ut sin informasjon på Facebook. Ja. Og hvis at du da er utblokket fra Facebook på jobb, så kan det faktisk være jobbinformasjon du har det til. Ja, ja, helt enig. Så jeg tror det her bare tåpelig blokkerer. Men bare innse at det er der, så må vi tenke på hva skal vi bruke det på en fornuftig måte. Så jeg er veldig enig med det du sier, altså. Vi har jo noen kurser de forsøkte å ha Facebook-side. Vi forsøkte for i det kurset her og andre kurs med chattekanal og sånne ting. Virket aldri. De som forsøkte med Facebook på kurs, de har heller ikke hatt noe særlig suksess. Og det er nok kanskje det at man vil gjerne skille studie og det som er jobbdelen av livet, og det som er den sosiale delen. Når du sitter på Facebook, så vil ikke du ha melding om ny øving. Tenk, pokker, jeg skulle egentlig jobbet med den i kveld, men du får bare dårlig samvittighet. Men det kan tenkes at man finner en måte å utnytte det her på, da. Det er jo det samme som altså, når du har bruker jobbtelefonen din, og får mailene inn på den, og du bruker den også som privatperson, så får du jo hele tiden poppe opp jobbmailene. Ja, ja, ja. Ja, så er det en lørdagskveld, og det kommer en mail som... Helt enig. Ja, ja, nettopp. Ja, nei, det, jeg skrev et innlegg i et av fagforeningsbladet om at vi på høyskole, vi har ikke mobil gjennom høyskolen. Og jeg, det som var litt irritert var at vi hadde heller ikke datanett gjennom høyskolen, så jeg er ute og reiser, så har vi ikke noen tilgang til datanett. Men det var før. Nå har jeg sånn, dette uninettet tilgjengelig på alle flyplasser, så plutselig har jeg bedre tilgang enn før. Da. Men så har også innsett at det er fordelt, det er min telefon. Hvis jeg ikke vil ha kontakt med høyskolen, kan bare skru av telefonen. Jeg kan dra på ferie i 5 uker, jeg, uten å ta med. Så det har jo sine fordeler, sant? Og som du sier, så går det begge veier. Jeg bruker den telefonen i jobb, og så bruker jeg også litt av jobbutstyret privat. Så det går begge veier. Så jeg tror nok at hvis høyskolen hadde sagt at nei, fra nå skal du bare bruke kontoret til jobbting, da vil det ikke være tilgjengelig lenger. Så det vil jo skapte en del problem. Men det er ikke helt klart hvordan du kan bruke det her. Jeg sier at stilen må tilpasses Facebook. Det er ikke her han skal legge ut børsmeldinger og pressemeldinger og andre ting. Men ulempen er at det kan bli litt for privat igjen. Det er så mye finvær. Nå er Molde at vi har problemer med gardinene. Det har ikke vært tilfelle på mange nå. Men det kan føre til bedre informasjonsdeling, ikke minst med noen ansatte internt. Kan være en god idé. Internt i kommunen, internt i firmaet. Da har man jo kontroll med hvem som skal se på det. Problemet er eksternt at du skal finne den riktige stilen, og da kan det være at du får en del kritikk. Og det kan ikke du hindre. Så en del firmaer som har åpnet for Facebook-sider har fått så mye kritikk, kanskje både saklig og usaklig, at de har lagt dem ned igjen. For de har ikke kontroll. Men internt i firmaet har du kontroll. Og så sier jeg at etterretningsorganisasjonene, de lager sin egen sånn Facebook nå, da, fordi at de viser at det er for strenge barriere mellom de. De visste ikke hva de andre gjorde. Det var en turisten som forsøkte å sprenge et amerikansk passasjerfly. Han som hadde sprengstoff i undertøyet sitt. Og da burde de visst at det var en turist. De fikk til med en advarsel på forhånd, og de reagerte ikke. De fikk ikke sprengt denne sprengladningen, heldigvis. Men i så fall hadde det vært en enda større fadese. Det viser rettslig mange organisasjoner for at ansatte kan spre kommersiell informasjon utad. Men det var også mulig tidligere. Jeg trenger ikke internett på det. Og så kan det vokse opp egne grupper i en organisasjon som ledelsen ikke kan kontrollere. Men det er kanskje også en fordel at du får en ny, mer uformell kanal. Og netten kan brukes til å fange opp viktig informasjon, best practice og så videre. Litt og mye, litt samme diskusjon i e-post kom inn og blir brukt. Men internt mener jeg det her helt klart nyttig, ganske ufarlig. Eksternt er jeg litt mer i tvil. Uheldig sider, lektor i Bergen skriver på Facebook om håpløse eksamensbesvarelser. Det er sånn du kan si. Men når du legger det på Facebook, så blir det offentliggjort. Vi har en politiker på Nordmøre som kom med rasistiske uttalelser.
Men ideen er Facebook ikke et privat medium. Og det tror jeg rådet her har vært brukt nå om digitale medier så lenge de har vært, og det er et veldig godt råd. Aldri skriv noe på nett som du ikke kan akseptere kommer ut. Sånn som du har en Nav-ansatte som klager at folk blir sur fordi de får utdatt litt penger. Ja, ja. Nett. Men det her blir du kan si at og den nye jobben min er kjempefin, fordi at, altså den nye deltidsjobben, for nå klarer jeg for å få svarte på betalte kontanter. Og ikke finne på å skrive noe sånt på Facebook. Du kan nok si det i telefonen. Det er mulig at NSA overvåker telefonen din, men de er nok ikke interessert i at du undrer noen penger fra skatt. Når vi skal vurdere ansatte, så oppgir de referanser. Så kan du sende en e-post. Sant? Jeg ser denne ansatte her jobbet hos deg. Hva syns du om han? Da får du et formelt svar. Hvis du ringer, så kan du få et helt annet svar. Det er en del ting du ikke tør å skrive skriftlig, som du tør å si i en telefonsamtale. For du regner med at sannsynligheten for at telefonsamtalen blir tatt opp, det er ulovlig, sant? Er veldig, veldig liten. Så, men som sagt, skal du være helt sikker, så kan ikke du bruke telefon heller. Men for oss vanlige privatpersoner, så kan vi regne med at det er ingen som gidder å overvåke telefonen vår. Det vil koste for mye penger. Så det her er et veldig godt råd. Ikke legge ut ting som du ikke tør skal komme ut. Ja. Nei, jeg tror vi håper over den. Mykje penger her. Dette er fra 2009. Milliarder dollar. Altså 2 milliarder dollar den gangen i sosiale nett. Så det er masse, masse penger i det her. Economist diskuterer en del sånne fremtidige applikasjoner. Videoopptakeren din tar automatisk opp et program som dine venner snakker om på nett. Ok, si at noen av kompisene synes at Broen er en veldig god serie. Og derfor så teiper du Broen eller registrerer Broen. Du kan tenke at du teiper det siden det er NRK. Men hvis det var TV 2 så måtte du kanskje teipe det, for da må du betale for tilgang. Men den er egentlig så den er der. Det er typisk at du snakker om en ny applikasjon, men så faller den bort, for det er ikke sånn vi gjør det i dag. Du kan gå tilbake og se Lillehammer, Broen og alle andre serier lenge etterpå, sant? Og mange gjør det også. Det er ikke nødvendig å se på når NRK viser det. Og betaler du for TV 2 så kan du gjøre det der også. Du har tastet inn adressen til en venn i bilnavigatoren. Hun får da beskjed om at du er på vei. Tja. Så får sjansen til å stikke. Ja, nettopp. Kanskje du er en torpedo og skal ha penger av den personen. Dette her er sånn som jeg ser som sånn tydelige applikasjoner. Jo da, i noen tilfeller kan det være greit å ha, men i andre vil det være veldig uheldig. Derfor vil ikke du ha det på hele tiden. Du gidder ikke å skrupe av og på ting hele tiden. Du finner denne flotte joggesko på tilbud, men noen tastrykk på en terminal i butikken forteller du dine venner om det her, igjen amerikansk. Vi er ikke så interessert i å fortelle folk om hva vi har kjøpt. Men alle sånn informasjon må være eksplisitt at du sier det, send informasjonen. Så hvis denne med bilnavigatoren, hvis du da får spørsmål, vil du sende en melding til hun du skal til om dette? Ja. Det kan være greit, for i noen tilfeller er det greit å vite at du er på vei. Sant? Så det kan være greit, men ikke automatisk. Da blir det farlig. Ja, vi er det allerede i dag. Vi blogger om e-post og twitterer om filmer, musikk, produkter, ferie, restauranter og så videre. Men automatikken tror jeg ikke helt på. Du må ha en bevisst handling. Send dette. I fattige land så hopper de over PC, går rett på hopper over PC og fasttelefon og går rett på mobil. Kenya for eksempel har de bank, en mobilbank er blitt det viktigste banksystemet. Der de før måtte flytte cash rundt omkring, så sender de nå med sånt M-Pesa, sånt banksystem, sender de penger elektronisk. Og i Vesten så ser det ut som at de som er konsumenter, altså som stort sett surfer på nett og produserer mindre, de bruker mobil, og de som produserer, de bruker PC.
Og så har du mange sånne lokasjonsbaserte tjenester. Kan fortelle deg hva du har i nærheten, også dine venner om hvor du er. Og selvfølgelig har det implikasjoner for personvern. Og igjen må det være ting du kan slå av og på, og det er helt klart du må vite at det er på. Ja, og du har tjenester. Dette trodde de skulle bli en suksess, at du forteller folk hvor du er automatisk, men det viser seg at folk vil ikke ha det. En ting er at du er på en flyplass og twitterer, hei, nå sitter jeg på Gardermoen i 3 timer til flyet mitt og kjeder meg. Men det er kanskje en annen som også sitter og venter på et fly. Men du vil ikke gjøre det automatisk, for det kan hende du er på Gardermoen, og du har 3 timer til flyet går, men de 3 timene har du tenkt å bruke for å forberede møtet du skal på. Så igjen, du må vite hva du gjør, og helst bør du gjøre aktiv. Send melding, trykk på knappen. Da er det greit. Noen storbrukere av Facebook og Twitter velger å logge av for godt. De blir lei, altså. De innser at de bruker veldig mye tid på det. Og så at de får lite igjen. Vennekretsen blir for stor. Da blir det for mye interessant stoff. Altså hvis mora di er venn med deg på Facebook, så er det begrenset hva du kan legge ut. Det går an å sette restriksjoner på hvem som skal få lov å se hva de skal. Ja da, det kan du også gjøre. Men du må hele tiden tenke på hvem som er følgere og andre ting. Jeg vet om en, hun er ikke venn med datteren på nett, men datteren er venn med katten hennes. Og den kontoen har hun tilgang til. Da vet en hva den andre skriver på nett, men jeg kan selvfølgelig aldri kommentere det. Så noen av de brukerne på Facebook, det er katter og hunder og papegøyer og sånne ting. Ja. Men det blir interessant å se, for foreløpig er det her nytt, så vent 5 år, så kan vi begynne å konkludere med hva disse tjenestene egentlig kommer frem til. Det er jo ganske fantastisk. Nytt å samle gratis nett. Tatt imot og åpne armer millioner. Demokratisering av teknologien. Men følelsen vi overvåker kan begrense mulighetene. Men klart for vanlige folk så gir man kanskje blaffen i det. Web 2.0 skal vi si litt om. Det er en sånn fancy titel det der. Altså en ny versjon av nettet. Men det er, man forsøker å si da, det at vi har et nett som understøtter samarbeid og utnyttelse av felles data. Ikke et nett som består av statiske sider der vi bare går inn og henter frem en side, men der vi deltar i å produsere stoffet. Og sosiale nett er et typisk eksempel på det. Vi er produkter. Vi er også en bruker, men vi er også produkter. Vi er med på å lage og bygge opp Facebook. Foto- og videodeling, YouTube, Flickr og så videre. Vi legger inn filmene, vi er en del av produktet. Wikisiter, sånn som Wikipedia, der vi er med på å bygge opp det som skal ligge der. Mashup, det er en sånn idé der vi kombinerer data fra flere kilder. Jeg skal se noen eksempler på det. Og så har vi noe som kaller folksonomis, det er et sånt nytt ord. Ideen er at vi brukerne kan tagge innhold, slik at du øker formaliseringsnivået, og da kan du bruke det her til utsøking. Jeg skal ta noen eksempler. Linux, open source prosjekt, utvikler mange et åpent samarbeid, et av de mest brukte operativsystemer, laget i fellesskap. Altså han Finn Torvalds, Linus Torvalds, han organiserte det, men systemet er bygd av veldig mange forskjellige folk. Apache, mest brukte webserver, gratis tilgjengelig, open source, igjen bygd av veldig mange. Man kan lure på, hvorfor gidder folk å være med på sånne prosjekter som dette? Å bygge gratis programvare? Du får ikke lønn for det. Men, for det første så har de sikkert syntes det var spennende, for de har bygd på nye ideer, og så videre. For det andre, selvfølgelig, hvis du har vært sentral i å bygge denne her, så får du jobb i hvilket som helst firma. Jeg har bygd hovedmodul der, sånn. Jeg har bygd den delen der. Jeg har jobbet i den Apache-gruppen i 5 år. Klart, det er enormt kompetansegivende. Wikipedia, verdens største leksikon, på mange språk, utviklet av brukerne. Imponerende. Og alle de her er dominerende innen sin klasse.
Så det er ikke bare, og ja, i tillegg til disse offisielle systemene, så har vi noe som noen folk har laget sammen, men de er blitt store, og det kunne ingen tro. Vi har de eksemplene her, og noen andre strålende eksempler, men de har ikke fått noen utvikling. For eksempel sånn i Wiki, så er det nesten bare Wikipedia satt suksess. Ingen andre. Så det er vel kanskje det at hvis du kommer tidlig og blir litt kjent, så har veldig mange lyst til å jobbe der, for folk har hørt om det, og det er et spennende prosjekt. Hvis du ikke klarer å komme i gang, så dør det ut veldig fort. Jeg tør ikke folk å investere arbeid i produktet ditt, for de regner med at det ikke blir en suksess. Og du kan ikke gå til arbeidsgiveren, du, jeg har jobbet med webserveren XYZ, som ingen har hørt om, det er ikke kompetansegivende. Så det er nok det at hvis du føler at dette her går rett vei, at det er vil bli et suksessprodukt, da er det viktig å delta, hvis ikke så har du ingenting igjen for det. Og folk spør jo etter hvert, hva du tjener du på det her? Ja. Så er du tidlig ute, så har du interesse. Så det har ikke fått sånn enorm utbredelse. Blogger er igjen et interessant fenomen. Skriver seg alt fra enkeltpersoner til kjendiser og politikere. Google tilbyr deg gratis verktøy for å lage bloggen din, gratis plass på nett. Andre gjør det samme. Du trenger ikke noen IT-kompetanse for å lage en blogg. Du trenger bare å kunne bruke tastatur. Noen få har fått enorm suksess og kan da gjøre akkurat som Facebook og Google og alle de andre. Du kan bruke den bloggen din til reklame og produktplasseringer. Noen få enkeltpersoner i Norge blant annet har flere bloggelesere enn det avisene sine nettsider. Det er jo ganske imponerende. Altså store aviser har bygd opp en hel redaksjon for å lage nettsider, og de har færre lesere enn en eller annen sånn som blogger på nett. Men selvfølgelig, veldig mange blogger, noen få har suksess. De som har suksess får ofte stor suksess, noen få altså. Skaper interesse. Kan du gå med blogger i fremtiden? Igjen et åpent spørsmål. Men det er noen som har klart å markere seg, og veldig mange er død ut selvfølgelig. Vil det bygges opp mediebedrifter rundt suksessfylte blogger? Tja, det kan hende at bloggens styrke er nettopp at det skrives av en enkelt person. Bli litt mer personlig. Mashup. Treba. Spansk nettside. Ideen er, du sier at du har lyst til å reise fra Madrid til Roma for eksempel, og da vil den hente data om flybilletter fra veldig mange kilder, og kan også vise søk gjort til andre brukere. Så akkurat sånn som hardware.no og flybillig.no søker i mange flyselskap, så bruker det her også data som andre brukere har søkt. Så hvis en annen bruker har vært inne på Treba og funnet en billig fly mellom Madrid og Roma, så kan du også få vite om det flyet. Og her, det vi skal gjøre nå, sette sammen data, bruker vi dette her. Jeg skal ikke gå i detaljer, men ideen er, dette er noe som Yahoo har laget, Pipes. Vi kan programmere her. Vi setter opp et skjema. Her er avreise, her er ankomst. Vi bygger opp, kobler det til en URL som vi sender mot Trevor. Så får vi resultat tilbake igjen. Og så kan vi oversette det her fra spansk til engelsk for eksempel. Så vi kan lage et program, vise hvordan data skal flytte gjennom systemet. Og da har vi satt sammen data fra veldig mange forskjellige kilder. Fra flyselskap og fra en oversetter, Google-oversetter og så videre. Igjen, detaljen i boka. Folksonomis av folk og taksonomi, som er læren om å gruppere ting. Sånt. Linné hadde en taksonomi for blomster, og vi har taksonomi for forskjellige ting, del opp pattedyr og andre ting. Og ideen her er at vi lar folk tagge ting, så vi kan tagge bilder, websider, video og så videre. Vi kan gi review, altså vår anbefaling av ting. Alt det her kan vi se på en sånn folksonomi. Vi lar folk få lov å jobbe på nett, kommentere ting på nett, og så samler vi det her, og så lager vi poeng. Godt eksempel er filmdatabase.
der folk går inn og vurderer filmer og gir poeng til filmene, og så kan du vite hvor mange poeng denne filmen har fått i gjennomsnitt. Og så kan du tenke deg, når jeg er i videobutikk og skal kjøpe videoer, så slår jeg opp i denne filmdatabasen, så har du en video som koster 50 kroner, så har du gjerne fått ganske mye gode uttalelser. Så kan du hente den. Så har de hentet din data fra vanlige folk, og så summert det og presenterer det til deg. Amazon gjør det på bøker og sånne ting, sant? Andre, de har den der other users recommend this book, eller andre som kjøpte denne boken kjøpte også. Så de samler data fra kundene, og så gir det tilbake til kunden igjen. Og med sånn tagging så kan for eksempel jeg lete etter bilder av for eksempel gallepiggen, og hvis folk har tagget disse bildene, så kan de få dem frem. Og her er også en blant annet måte å presentere, for eksempel, det her er en måte vi presenterer hva folk har søkt på, for eksempel, og her ser vi at det som står med størst bokstav og tjukkest type, det er det søkt mest på. Programming, Python er programmeringsspråk, og så videre. Så dette er innenfor et emne, så er vi har søkt på disse ordene her. Så igjen, hvorfor kommer det ut med feil skrift? Jo, fordi mange har søkt på det. Vi har noe som heter A-tekst, som viser klipp fra norske aviser. Der kan vi gå inn og kan vi se på hva folk har søkt på den siste tiden, presentert på den måten her. Så ideen er, med folksonomi, som er bare et laget ord, men ideen er at vi har masse brukere ute i denne verden som gjør ting, og de kan da vurdere bøker, film og sånne ting. Så tar vi det her, og så summerer vi, og så kan vi presentere det her. Dette mener brukerne om dette. Wikis, akkurat som Wikipedia, som er et godt eksempel. Websiden er en vanlig bruker legger den mest parten informasjonen. Ofte i en fast struktur, definert av grunnleggende. Beste eksempel i Wikipedia, men problemet er at det er mer et unntak. De fleste wikiene har få bidragsytere. Statusen kommer først når wikiene er blitt kjent, og før det kan være ganske traurig å bidra. Oi, er du med på å bygge Wikipedia? Det som folk alltid hører om, men ikke hvis du er med på å bygge denne her tjenesten X som ingen har hørt om. Når hvem som helst kan legge inn data, risikerer vi feil og mangler. Men ideen er at andre da vil korrigere, og det har fungert veldig bra for Wikipedia. Vi kan bruke litt tid på den. Her er det et område for Wiki som ikke har vært brukt. Hvis du går inn på Molde kommune og søker på fjellturer eller badeplasser eller noe som helst, så får du nesten ingen informasjon. Du får en liste over badeplasser og en liste over fjell, men det er jo ikke nok for en som er ukjent i byen og skal gå på fjelltur eller finne sted å bade. Hvis du gikk til kommunen og kritiserte det, så ville de si, ja, men vi har få ansatte, vi har ikke kapasitet til å legge inn all den informasjonen. Og det er helt riktig, og det er kanskje heller rett at de skal lønne kommunale ansatte til å legge informasjon. Det de burde gjort var å si at Molde kommune sine websider består av to ting. Det er den offisielle delen. Og det er Wiki-delen. Og det er mange amerikanske byer og kommuner gjør akkurat det her. Denne delen er det kommunens ansatte som bygger. Og her står det om barnehager og skoler og andre ting, forhåpentligvis sånn som badeland. Denne delen er det byens innbyggere, og andre selvfølgelig, som lager. Og så kunne de gjerne hatt, her hadde de hatt hvit bakgrunn, og her kunne de hatt grønn bakgrunn. Så vet du at når du er på grønn bakgrunn, så er det en uoffisiell side for Molde kommune, laget av privatpersoner. Hva kan du legge inn her? Jo, vi har en sånn boligsameie. Jeg har en nettside, han ligger egentlig under min nettside på høyskolen. For det her består av 23 boenheter, vi har ikke råd eller interesse av å bygge en egen webside for den. Men jeg har lagt inn en del informasjon. Og jeg bare la det på høyskolens webside her.
fordi det var enkelt. Jeg håper vi finner det her nå da. For alle disse her som jeg har lyst til å kutte vekk, altså, ser du det? Det her er sånn Google svikter, for jeg får bare sånne 180, og her står det ingenting. Når jeg søker på det. Så her svikter Google. Jeg tror hvis jeg skriver... Da tror jeg kanskje vi har håp om å finne... Nei. Jeg tror jeg skrev med stor S. Liten S da. Her må du skrive helt rett, der var det ja. Her ligger informasjonen, sant? Altså det er kart og noen bilder og et satellittfoto og litt om det her og vedtekter og årsmøte. Jeg legger det ut her. Grunnen til at jeg legger det her er av og til, hvis du skal selge en leilighet, så spør megleren om denne informasjonen her. Og så sier jeg, her er websiden. Så slipper jeg også å sende informasjonen til hver enkelt megler. Men denne informasjonen her kunne lagt på Molde kommune sine websider under borettslag og sameier. Der kunne ligge Kvam borettslag, Skoleveien, Mobo og alle andre. Det er interessant for folk som skal komme til byen og søke etter boområder og sånne ting. Så hvorfor skal det ligge gjemt på en webside som vi ingen finner? De kunne lagt her på Molde kommunes websider. Sammen med disse fjellturene og badeplassene, jeg er sikker på at meg og Bjørnar har lagt inn masse om fjellturer, kunne ligge der på nett. Badeplasser er sikkert noen som synes at hjertet er fantastisk fin, som kan ta bilder og fortelle om vanntemperaturen i dag og gjøre alle tusen ting om den. Det er jo... Et eksempel, tror vi jeg har riktig adresse nå, kringstadbukta.no, tror jeg det heter. Yes! Her eksempel, kringstadbukten.no, de har lagt opp masse om rundt Kringstadbukten, sant? Hvor du finner den, og litt til kart og bilder og sånne ting. Moldemarker har de her, noen turer og sånne ting. Igjen, hvorfor skal de ligge gjemt rundt omkring så ingen finner det? Hvorfor ikke legge det her? Så det Molde kommune skulle gjøre, de skulle, hvis de hadde vært lur, så hadde de laget en struktur for den delen der. Og så sagt, vær så god, sett i gang. Og så følger de litt med, de har en redaktør som følger med og fjerner hvis de blir lagt inn på mye om det nynazistiske partiet og andre sånne ting som ikke bør ligge der. Men det er ikke verre problemet at Wikipedia klarer for hele verden, som er Molde kommune. Akkurat her, flott i det. Så sier kommunen, vi begrenser oss til det som er offisielt, det som kommunen driver, og her er det fritt frem, og så vil de ha et litt annet farge på baksiden, sånn at du visste om det var her eller her. For det vil selvfølgelig være masse linker imellom. Sånn. Går du inn på fjellturer her, får du en link ned dit. Går du inn på badeplasser her, får du en link ned dit. Her kan Kvam barnehage beskrive seg med masse bilder og sånne ting. Og så kan de kanskje link opp hit til barnehagesøknad. Så det er linker imellom, så det er greit å vite om du er her offisielt, som kommunen tar ansvar for, og den del som kommunen ikke tar ansvar for. Så sånn kunne du brukt Wikipedia veldig lurt, og det hadde helt sikkert vært en suksess. Og det er ikke min idé, det her gjør seg veldig mange byer borte i USA. Da... Har vi kommet gjennom mye? Jeg gikk litt fort nå, men det er store kapitler. Og det vi skal se på neste gang, kapittel 44 og 45. Og så skal vi bruke litt tid på det long tail, som er en veldig god idé. Det blir da på torsdag.